Ja, president, det er ikke tatt grep i den forstand at vi har et refselsesdisiplinærreglement som ved en eventuell anmeldelse settes på vent. Hvis anmeldelsen da henlegges, så kan det trå inn igjen. Refselsesdisiplinærreglementet skal brukes under drift av Forsvaret. Jeg mener at det viktigste grepet vi gjør fra departementet og overfor Forsvaret, det er for det første å bruke den kunnskapen vi har fått nå til å opparbeide god og bedre ledelse. Rett og slett for at dette er et ledelsesproblem. Disiplinærreglementet er jo et verktøy for ledere i Forsvaret til å påtale uønska adferd og bør brukes i den forstand. Sånn, så er jeg helt åpen på at når vi får eksempler på at saker er overlevert til politiet, og det da oppleves som at ledelsen i Forsvaret trekker seg tilbake og sier at det her nå blir en sak for justissektoren, vi har ikke noe med det igjen, så er det dårlig ledelse, en misforståelse. Sånn kan det ikke være. Det handler på ingen måte om å ivareta personellet sitt. Nei, hvis det har vært en så alvorlig hendelse i en eller annen avdeling at den er gått inn i rettsvett, gått til politiet, så er det tvert imot viktigere at man følger opp den delen. Og det er også en del av det direktivene som, ledelsesdirektivet som Forsvaret utarbeider nå, påpeker nå. Så er Forsvaret en arbeidsplass der vi har begge kjønn. Vi har fått kjønnsnøytral verneplikt. Andelen kvinner øker. Jeg tror vi må legge oss mer i sela for å løfte den andelen enda mer for å få et sunnere balanse mellom forskjellige kjønn, de to forskjellige kjønnene i Forsvaret. Jeg mener at når vi snakker om at mangfold som en verdi, så snakker vi også om at mangfold, i den forstand at vi har gutter og jenter til stede, menn og kvinner til stede i stillingen, som en verdi, det gir et bedre resultat. Da må vi også legge oss i cellene for å sikre en bedre balanse. Nå er det på nytt for Forsvaret sin del satt en ambisjon om at 20% i krigsskole og befalsutdanninger skal være kvinner. Jeg har bedt om å få utredet en annen modell, president, der vi sier som så at det skal være minimum 30% av hvert kjønn på befalsutdanningen og på krigsskolen. For jeg mener at all den tid vi sier at mangfold har en verdi, og det er en viktig balanse, så bør vi heller konsentrere oss om å få den balansen heller enn å kikke på et lite måltall for andelen kvinner. Sånn at jeg kommer til å ta noen grep og se om vi kan bedre den prosessen for å få raskere resultater i så måte.